Velkommen, Jan og Johanne. Veldig kjekt at dere vil være her og, snakke om Leo sitt kunstnerskap. Vi kommer til sikkert til å si Leo mye. Ja. Det er på en måte det Leo gikk for når vi begynte å jobbe med han over lengre tid, så ble det Leo. Og jeg har lyst til å begynne denne samtalen her med et sitat. Dette er noe han sa i forbindelse med en utstilling for en tid tilbake. For å kunne lage noe, så må du bygge opp ditt sjelelige og mentale univers. Jeg har jo en stille bønn om at det jeg gjør må være vesentlig. At det kan ha en betydning i en eksistensiell forståelse av kunsten. Samtidig så føler jeg sterkt at du står jo ikke her og maler for noen. Du maler for den publikummer som er den mest kritiske av alle, og det er deg selv. Du følger din kunstneriske impuls fullt ut, uten å ta hensyn. Det er verket som betyr noe. Så ydmyk og kompromissløs. Og jeg tror vi kan konkludere med at det Leonard Richard holdt på med var og er vesentlig. Og derfor så sitter vi jo også her. Og jeg har et spørsmål som jeg har lyst til å stille dere begge to. Og det er hvordan dere føler som når dere var unge kunstnere, og nå senere mer etablerte kunstnere, at Leonard Richards sitt kunstnerskap har på en måte markert seg og stått ut for dere. Så jeg lurer om jeg skal begynne med deg, Johanne. Skal begynne med meg? Ja. Jeg tenker på Leos kunstnerskap som veldig rikt på innganger, og derfor så kommer jeg tilbake til det og finner nye ting som interesserer meg. Jeg husker at jeg var på bomullsfabrikken som barn og gikk rundt i samlingen der. Og det var et par verk som fanget interessen min. Og det ene var en sånn maskin med skuffer der ting var blitt malt opp og arkivert. Og det andre det var Leos malerier av brakker og modeller og... Og når jeg tenker på det nå, så tror jeg det var fordi at det minnte meg om leker og ting yeah. som interesserte meg der. Og så husker jeg at jeg så arbeidene i Bergen etter at jeg hadde studert litteraturvitenskap og lært om metafiksjon, altså litteratur som kommenterer seg selv og skaper bevissthet om forskjell mellom fiksjon og virkelighet, da. Og at jeg så Leos arbeide på den tiden og ble veldig opptatt av alle nivåene i bildene og disse margene som skaper distanse innover og peker på konstruksjonen, men som egentlig er et nytt lag med fiksjon, for det går ikke opp. Og så er jeg blitt mer og mer opptatt av ingeniørspråket han bruker og referanser til den bygde verden og ja. Teknologi og... Ja. Det er et spørsmål jeg har lyst til å stille deg om også. Så, ja. Du da, Jan? Nei, altså, jeg tror det, for å koke det helt ned til essensen, så er det liksom det sol på furutrær, lav kveld sol på furutrær. Det er et eller annet som bare liksom slår an en sånn emosjonell streng i meg, liksom, som gjør at... som gjør at det bare føles hjemlig på et vis. Og jeg har jo sett det i mange versjoner opp igjennom, og det har liksom alltid vært til stede. Når jeg først begynte å studere, så kom jeg jo inn på et spor hvor det var ganske andre trender som var gjeldende. Og det var konseptuelle spor, og det handlet liksom om sosiale relasjoner, relasjonell kunst og så videre, og installasjonskunst. Men samtidig med alt dette her, så var liksom Leos kunstnerskap var som en, sånn, en slags konstant faktor som bare drev på ved siden av dette her samtidskunstsporet på et vis da. Så... Jeg skulet liksom sånn, litt sånn misunnelig bort på det i veldig mange år. Og så
Etter hvert så måtte jeg liksom anerkjenne at her det et eller annet som treffer meg veldig. Sånn, det en sånn poetisk nerve det, som jeg ikke blir kvitt. Og som jo mer jeg ser på det, jo mer interessert jeg i det. Og jo mer har jeg lyst til å liksom forfølge det. Ja, ja, ja. Og så, når jeg etter hvert var så heldig å kunne prate med han i en-til-en samtale også, og liksom bli kjent med personen bak det, så var det jo liksom en følelse av at jeg kunne se litt hva han så etter. Og så det jo det litt sånn magiske som skjer med hans kunstnerskap da, som jeg tror veldig mange opplever. Det jo det at når du har sett mange av bildene hans sine, så har du liksom fått en sånn der, du får noen sånne der egne Leo-briller som du liksom ser verden gjennom. Ja. Og, ja, og når du først har fått de der brillene på, da liksom, da blir du ikke kvitt i liksom. Nei, nemlig. Så det liksom en sånn en sånn, det jo det beste et kunstnerskap kan gjøre, det liksom å gi en sånn ny og fantasifull optikk da, tenker jeg. Og det jo litt det som jeg har lyst til å spørre deg nå om, Johan, også, fordi at dette med å se verden, altså dette spennende mellom å prøve å utforske maleriet, altså nitidig se på maleriets egenskaper for male, farge, form, men samtidig ha en sånn evne til å dra inn den virkeligheten vi en del av. Da. Altså dette spennet mellom form og innhold, dette innenfor og utenfor. Jeg tenker litt på hvordan også du jobber med beholden som konsept. Altså, kunne du sagt litt om det, Johanne, i forhold til dette med at det noe innenfor og noe som utenfor? Det som modellbordet og beholderen har til felles, da, jo ja. At de strukturer som liksom understøtter noe annet og peker både innover og utover. De setter opp en slags grense. Når det blir motivet, så kan det knytte an til veldig mye forskjellig. Og i Leos kunstnerskap, så han snakker jo mye om form og som noe som skjer i bildeflaten, fordeling av mengde og sånt, men det knytter jo veldig an til verden også, og har et kritisk aspekt, synes jeg, som er veldig Det er sånn spagat på en måte mellom ulike dimensjoner. Når vi tenker på det her med du begynte jo med bjørke. Hva var det du sa? Lyset i bjørkestammen? Ja, det var en spesiell affinitet for furu da, ja. Selv, så det var aftensola på furu som slår an strengen for meg da. For det jo noe som jeg har litt lyst til å spørre deg om. Det nettopp akkurat dette med naturbegrepet, naturen rett og slett, i bildene. Alt fra lyset til, og det jo et lys du selvfølgelig kjenner til, et spesielt lys. Sørlandslyset. Ja, det jo, jeg føler jo på veldig mange måter at man må ha vært i Sør-Norge og sett lyset i Sør-Norge for å egentlig se lyset i bildene til Leo. Du føler at ingen av oss som egentlig på en måte har bodd på Sørlandet egentlig helt kan forstå Leo sin arbeid? Nei, jeg må jo bare beklage det, altså. Men det jo bare å komme. Ja, men, ja. Nå vi mange grunner for å reise til Nei, men det jo noe med det at maleriene jo så finstemte, og det handler jo om å stille en farge for at det skal gi anslag til en bestemt atmosfære som gir en bestemt følelse, ikke sant? Så det jo klart at jeg vet jo at Leo og Berit var veldig mye rundt i regionen og på forskjellige reiser og dro til steder som han hadde en eller annen interesse av å se igjen eller besøke da. Så, ja, ja, ja. Sånn at det dannet et utgangspunkt for motivene. Og så går det jo også på
ja, altså lys og atmosfære, men selvfølgelig også objektene og arkitekturen og ikke minst infrastrukturen da, som inne i dette da. Så det som litt interessant jo at man ser bildene, så tenker man jo også, det jo veldig mye natur der, men det jo også ekstremt mye infrastruktur. Veldig mye liksom, infrastruktur. og selv, det ser jo ofte ut som at kanskje trærne også en slags infrastruktur. Det jo ofte rette trær som man mistenker kommer fra et plantefelt. Og, så det liksom som at alt som vokser frem liksom ja, det en type annen natur da. Man kan jo stille seg spørsmålet med hva altså hvis du tenker på naturbegrepet i sånn stor filosofisk forstand da, i hans kunstnerskap, så det jo veldig vanskelig å si hvor det naturen stopper og det menneskelige skal begynne på noe vis. Det jo egentlig en sånn meningsløs problemstilling der. Men. Også det her med at naturen, det en sånn enorm beundring og hylles til naturen i bildene, og så er det også et sånt underliggende uro om å tape naturen. Altså at man på en måte gjennom, altså den hylles av oppbyggingen av det maskinelle og industrien og gjenoppbyggingen av Norge etter krigen, og så er det samtidig denne litt sånne erkjennelsen av at tapet av naturen er også til stede. Det er nok veldig, vil du si noe om det? Nei, fortsett. For det er nok veldig dobbelt da, for det jo, altså, man sier jo alltid sånn at det skal jo egentlig bare en generasjon til for å betrakte verden på en helt ny måte, ikke sant? Så det jo sånn, når man snakker om naturtap, så sier liksom bestefaren din at nei, når jeg var ung så var det så mange, da hørte vi den og den fuglen, og vi så det sånn og sånn, og så går du noen generasjoner senere, så nei, det har jeg ikke opplevd, og så dermed så har du ikke en opplevd følelse av at verden egentlig skulle vært noe annerledes. Og det jo når Leo maler tiuren i tre kroner der, så jo det noe som vi kanskje allerede nå ikke ser så mye til. Men hvis du hadde spurt hans bestefar om infrastrukturen som peppra over i bildene hans sine, så vil nok det framstått som absurd, fremmed og surrealistisk, nærmest dystopisk, ikke sant? Men jeg ser jo på bildene med disse, altså hvis vi ser på det store motivet på siden her, med disse høyspent mastene og sånn, altså jeg kan ikke la være å se på det som med noe annet enn en type sånn estetisk blikk også. Så jeg tenker det jo noe som hele tiden en sånn forhandling og forandrer seg der. Så, Og det jo litt interessant, for det snakket jo du om tidligere også, Johan, at du blitt mer og mer opptatt av hvordan Rikard anvender ingeniørspråket. Ja. Kan du si noe om det? Ja. Jeg tenker i Leos malerier så er det som at materialet som hentet fra skrivebordet til en ingeniør blir møte kunsthistorien. Klassiske motiver som stilleben og landskap og sånt møter estetikken i tekniske tegninger. Og som du sier, alt blir liksom malt. Eller for meg så er det som at naturen også får formen til ingeniørspråket da, og blir får mindre dybde. Og jeg tenker at det er en slags kritikk i det som jeg leser inn der i hvert fall, at ingeniørspråket begynner å omfatte omgivelsene og For det peke på noe, liksom forstyrre. Altså jeg begynner å tenke på, når Leo var ung maler på 70-tallet, så var det jo sånn, da begynte land art å bli en ting, ikke sant? Altså det med sånne jordomformende prosjekter, hvor man liksom gikk ut i
landskap og faktisk omforma det fysisk, ikke sant? Mm. Men som jeg var inne på I sted, så har jo, kjørte jo Leo sitt sånn eget tradisjonalistiske spor, helt som på tvers av det, men man ser jo også, jeg tenker at man kan liksom se mange sånne paralleller med hans kunstnerskap og det som den mer sånn generelle samtidskunsten da, tok opp I seg av tematikker da. Mm. Jeg tenker sånn, dette med, det her sikkert noe dere begge to både altså, har sett på, men dette her med ornamentikken, du har jo tatt på deg skjorte som hyller ornamentikken I Leonard Rickards sine gardiner, og hvis man ser på disse bildene, hvis man først begynner å se på de gardinene, da blir du stående altså. Og spesielt da på modellflybyggeren på mezzaninen, når du begynner å se på hvordan han har malt disse gardinene og tapeten. Og for først så tenker ikke du helt igjennom det. Det gardin og det tapet, og det fokuset på denne modellflybyggeren som står I midt, som sitter der. Det han du først ser, og så begynner du å se på hva han har rundt seg. Og så begynner du å se på denne ornamentikken som da faktisk malt på alle disse, I disse rommene. Ja, for det egentlig ganske sånn pussig hvor kontrært hele hans inngang Hvis du tenker at han kommer fra, hvis du tenker på kunst, etter krigstidens kunsthistorie, som, altså hvor det abstrakte maleriet liksom fikk en sånn større og større vekt og utbredelse, og man liksom snakker om flate og noe som ikke skal referere til noe annet utenfor. Men så tar liksom han inn sånne bestemorsgardiner og tapeter og lekefly og liksom hele den verden som egentlig nettopp det som den abstrakte kunsten prøvde å fri seg fra liksom alle disse at det skulle referere til ditten og datten, det skulle liksom være bare å peke på seg selv. Men så klarer han liksom å holde et sånn dobbelt spor, hvor han på en måte sånn rørende, naiv og nostalgisk I motivvalget, samtidig som han sånn helt sånn beinhard og veldig fokusert på det maleriske og altså om det fungerer malerisk, ikke sant? Så. Og akkurat det der med det maleriske jo også veldig fascinerende, for det klart, Leonard Rickard, han var jo veldig en malerens maler, altså det en maler som mange andre malere ser på, finner inspirasjon hos, ser etter måter å male på, måten å løse form, farge, lærrett og så videre. Men det som har slått meg I disse månedene som vi har hatt denne utstillingen, når jeg har gått rundt og snakket med folk, det at så mange poeter og musikere og arkitekter og videokunstnere og installasjonskunstnere og performancekunstnere som alle finner noe I dette kunstnerskapet som de lener seg mot. Da. Og det tror jeg ganske spesielt. Og jeg lurer på, Johan, har du noen tanker om det? Liksom, hva kan være liksom... Greia det. Jeg tenker det handler om det som jeg var inne på først, at det så rikt på innganger, det så, det lukker seg ikke inn, det masse åpninger og mye å ta tak I, og kanskje som arkitekt at det rom og interesse for modellverdenen, og jeg vet ikke, en musiker kanskje finner en rytme eller en stemning I bildene. For min egen del så det mye som jeg liksom kan diskutere med I mitt eget arbeid. Så du kan diskutere med arbeidet med Ja, for meg selv, men... Ja, ikke sant? Ja, ja det at det åpent. Og dette her med at han var jo ikke sånn kjempegira på å fortelle hele historien rundt arbeidene. Ja. Man måtte liksom... Så kom det da noen år senere, så fikk vi vite litt mer, og så fikk vi litt vite. Så det, og det jo nettopp det med at man ønsker å jobbe, man ønsker å bruke tid med dette kunstnerskapet. Ja. Ja, jeg tror også det noe med det at, altså,
at han var så tilbakeholden med å si, altså selv på konkrete spørsmål, handler det om dette, vil du si at dette var viktig, så skiftet han bare på at ja. Komposisjonen, altså dette står jo veldig mot, altså det var jo nesten, kunne være nesten komisk ja. I måten han liksom, han bare liksom dodget ja, ja. Spørsmålet på. Ja, men det er jo akkurat det, altså, for det jeg tenker på, det var nylig skrevet en artikkel på kunstkritikk nå som handler om altså det, umiddelbarhet, krav mm-hmm. om umiddelbarhet. Mm-hmm. Og det tenkte jeg også på. Ja. Nei, vi må fortsette, men jeg tenkte på det du for at det er lest den. Ja. Ja. Fordi jeg tenker at han er noe annet enn det. Ja. Så veldig liksom. Man kan stå og se og se og se og aldri bli ferdig. Mm. For det er jo det er noe med at kunsten i dag har liksom ofte et sånt krav om at den må være aktuell på et eller annet vis, ikke sant? Det må ha en eller annen knagg du kan henge det på som at du som gallerist eller som museumsdirektør eller kurator kan si liksom at dette er veldig viktig, for det tar fram den og den problemstillingen som er noe som er generelt relevant i samfunnet, ikke sant? Og det er jo i og for seg en god og prisverdig tanke, men problemet er jo ofte at man glemmer å se på kvaliteten. Mm. Og Leos inngang var jo å fokusere 100% på kvaliteten, og så kunne det være at innholdet tangerte noe som ble opplevd som relevant i forskjellige sammenhenger. Mm. Og det er jo så utrolig, det bugner jo av sånne ting som når, hvis du sitter og snakker med kunsthistorikere om hans kunstnerskap, eller har lest noen av de intervjuene som han har gjort med forskjellige kunsthistorikere, så er det også helt komisk hvordan de kunsthistorisk skolerte hele tiden liksom skal fiske ut den informasjonen om det egentlig, handler det egentlig om det, og kan du bekrefte, men han vil aldri helt omfavne det da, men samtidig så er det jo veldig, veldig tydelig at det er jo så mettet av det med den type informasjon. Og, for det rommet der er jo, gir jo et rom også for tolkning, ikke sant? Den, det er akkurat det. At svarene ikke er gitt deg, så er det et rom du kan bevege deg i selv, framfor disse maleriene. Det er noe som skaper en veldig sånn rom for betrakterne, så du kan gå inn i det med dine egne assosiasjoner og erfaringer, og så kan du betrakte det utifra fra ditt eget, hva som gir resonans i deg selv. Da. Ja. Jeg må se litt på timen mitt her, for jeg har fått streng beskjed om å ikke holde på for lenge, slik at alle dere skal få lov til å se utstillingen også i dag. Så det skal vi sørge for. Men jeg skal spørre litt til, og det som jeg synes er litt sånn fint, det er også den der, det spennende mellom det naivistiske inderlige og det analytiske, og nærmest akademiske, som er i, altså dette med at han synes, altså det er veldig mye humor i disse arbeidene. Vi har snakket en del om det, det unheimlige, altså det som er litt sånn urovekkende, som ligger som en sånn litt bunn i arbeidene. Vi har også snakket om det vakre, vi har snakket om detaljnivået på maskindelene, vi har snakket om alle disse her måten han strukturerer, nesten matematisk, men så har du også dette her, og det er veldig masse spenn gjennom hele kunstnerskapet, som man klarer å spenne opp, som gjør at han holder oss også veldig våkne når vi ser på arbeidene. Og det ene er jo nettopp dette med humoren, altså titlene er jo, mange av dem er ganske humoristiske, jeg synes i hvert fall det. Og så er det noe med denne kombinasjonen mellom den naivistiske, han elsker jo å se etter malerier på pretekst, litt sånn tiur og elg i solen en gang, og litt sånne ting som det er. Og mora synes det var festlig å se på disse maleriene, og på en måte
Og inkluderte det, og den naivismen på en måte, den var liksom del av det. Det var ikke noe han på, måte, på ingen måte gjorde narr av. Men det var en, det, han frydet seg over det. Inderlighet, tror Inderlighet. Jeg, liksom stikkordet. Og, og det akademiske. Så det der spennende der. Comment? Ja, nei, du sa det jo egentlig nå. Men, nei, det, men altså... Jeg tror på en side så det jo det veldig akademiske sporet liksom han det kunstnere som ofte går igjen når det snakkes om når han snakker om sine referanser så det ofte sånn tidlig renessansekunst hvor sentralperspektivet ikke helt kommer på plass og det kan du jo se i veldig mange komposisjoner som ganske sånn ja, nesten sånn demonstrativt sentrerte og oppstilte på en måte. Og nettopp akkurat den stramheten som i sånne før eller tidlig renessansebilder, det finner du på en måte også ofte i sånn amatørkunst eller i altså i verk som laget på en måte hvor formen blir litt mer rudimentær enn du egentlig hadde forestilt deg når du begynte på en måte. Så det står litt i spennet mellom det, og så det jo selvfølgelig også med det at det ofte en slags pastorale med et byggverk i midten da, som ikke nok oftere en brakke enn en lafte hytte da, men... Men da, hvis den da tenker litt nå i forhold til fremover, og det som fint med en utstilling som dette, med den konteksten som den utstillingen fikk, og med det kunstnerskapet som vi så heldige å ha med oss videre, så tenker jeg at det fint å også snakke om hva slags kunstneriske verktøy ligger i dette kunstnerskapet for dere. Hva ser dere som på en måte kan, for kunstnere som kommer, hva slags verktøy, Johanne, ser dere i dette? Det jo så mye, men jeg synes at den troen på kunstens betydning er det viktigste verktøyet. Ja. Og Leo var veldig opptatt av at kunst er, det kommer med et ansvar, og så får det være opp til den enkelte hva som ligger i det ansvaret, men kunst er viktig. Nei, altså, det er jo, altså, kan være, det, jeg opplevde det som litt sånn fryktinngytende å møte han første gangen jeg traff han, for det jeg visste at her var det en standard som var veldig høy, og som på ingen måte kunne leve opp til, men som jeg ville i hvert fall strekke meg etter, ikke sant? Så han kom liksom inn med en veldig sånn utidsmessig tro på kunstens styrke, da, som nettopp var noe annet enn den der umiddelbarheten, da, men veldig sånn tro på at dette er en sånn en dialog med personer som har levd for hundrevis og kanskje tusen år siden, og en tradisjon som du tar videre, og som du på en måte forvalter med også et stort ansvar, da. Så hvis du vil inngå i den fortellingen, så må du liksom... Studere. Så må du studere, og så må du ta deg sammen, og så må du sørge for at det du lærer fra deg er det beste som du kan gjøre, ikke sant? Så det liksom tok vekk noe av den... Det var ganske inkompatibelt med en sånn... og liksom kommer rett ut fra en sånn 90-talls slekker ironi setting og liksom for det perspektivet der som en korreksjon som jeg synes bare ja, det er noe som virkelig som sitter i og som jeg tror vil også ja,
ha en styrke for de som begynner å lete i kunsten hans nå, som oppdager han også. Da. Vi får fortsette å lete og se og gruble og undre oss over kunstnerskapet. Tusen takk for at dere var her, og tusen takk for at dere var her.